Kjør film. Det er gode med bilfarger nede på i Spania der. Det har vi ikke sagt noe om nå, men den blir tilgjengelig i 6 farger. Hvor det er en farge som er uten tillegg i pris. Og så er det 4 metallic farger for et lite tillegg i pris. Og så er det en farge dere ser her nå, det er en special metallic. Det er jo at det, vi skal være helt digitale. Det er det viktigste for at det er den delen skal ivaretas. Vi bygde en ny nettside med Cupra, og alt er jo digitalt oppfølging, så har vi jo Sara som sitter. Du har muligheten for å komme og se bilene fysisk og prate hvis man vil. Men vi ser at det meste foregår egentlig på telefon og chat. Og så har vi jo Cupra-trucken vår som er jæskla kul, som leverer bilene hjem på tunet. Så det er klart at nå kommer vi til å øppe det med innspilling på instruksjonsvideoer, hvor vi tar det til et nytt nivå. Hvor at du kommer til å få en ganske kul opplevelse når du får levert bilen, med tanke på instruksjon og gjennomgang av bilen. Så det er navet i vår forretningsmodell. Digitalt, og så bygger vi på. Vi har diskutert litt, det er mange andre merker som prøver det samme og ser at det er ikke så lett å bygge en ny, hva skal jeg si, distribusjonsplattform da. Det er som en nytt merke. Så det blir spennende å se med de 15 nye merkene som skal inn i markedet neste år også. Men hvor får man se, altså oppleve og se en Cupra andre steder i landet? Er det hos Møller for andre? Nei, altså det vi jobber med nå, det er jo akkurat vi kommer til å... Ikke sant? Vi hadde jo de gamle bokene, vi hadde jo de her showroomene i Bergen og i Trondheim før. Vi kommer til nå også å prøve å få løst den problematikken med en distribusjonsmodell hvor vi skal tilgjengeliggjøre bilene. Hvordan? Det ligger enda i kjøkkenet, og vi holder på å koke og finne ut av. Men vi kommer ikke til å bygge en ny forhandler i 7 nye biler i byen. Det gjør vi ikke. Så det mener vi å gå litt baklengs. Ok, så det blir ikke noen forhandlere? Ikke i tradisjonelle forhandlere, men det kan gå på utsalgssteder. Det utelukker ikke vi. Men det blir ikke tradisjonelle forhandlere. Tradisjonelt er egentlig ikke, vi er ikke så glad i det. Men hva med Seat? Kommer det til å være side om side? Eller blir det, er det et tilsvarende strategi? Nei, Seat kommer vi til å ivareta. Vi har solgt en hel del av Seat-Mi, og vi har solgt en del av de fossile. Hva vi ser er jo hva markedet ønsker. Ikke sant? Så enn så lenge så ønsker vi å fokusere på det som er ladbart og full elektrisk. Og det kommer vi til å gjøre den dagen. Da kommer vi til å holde Seat i livet gjennom de kundene vi har solgt til. Kommer til å ha servicepunktene
22 servicepunkter kommer til å ivareta det like bra som førsalg som ettersalg. Det er bare viktig at vi må tilpasse oss hva er det markedet vil ha. For de sier at kommer ikke med noen nye elbiler? De kommer med nye elbiler, men ikke innenfor nær fremtid. Så da er det viktig å dyrke det som markedet vil ha da. Men denne Seat-trucken, virker den som en sånn der pop-up-greie da? Nei, kun levering, hjemlevering. Ja, ok. Så vi leverer de bilene, vi klikker det inn gjennom nettet, og så kommer Seat-trucken og leverer bilen på døren. Mm. Og så er det ganske intuitive nye instruksjonsvideoer. Og så får du oppfølging hvis du vil i etterkant. Det er jo, fra du kjøper så er det lagt opp et digitalt oppfølgingsløp hvor du får en forskjellige eventer på bilens vei fra fabrikk til Norge, utløser forskjellige kommunikasjon til deg som kunde, og så som annen netthandel så hjemleverer vi. Og da har du allerede blitt introdusert for en verden hvor du får instruksjonsvideoer og blir kjent med bilen da, sånn at du i stor eller høy grad skal klare deg selv da, uten kanskje den tradisjonelle utleveringsprosessen som man ser hos forhandlere da. Det har noe med både skalerbarhet, men også å være, møte kunden litt der kunden er på andre ting da. Så vi har jo testet hjemlevering med Mi og levert mange biler. Vi har hentet mye erfaring og mener at det er positivt. Jeg vil si vi er vel det brandet som har levert flest biler hjem på tunet. Vi har levert over 900 biler hjem med hjemleveringer. Så det er klart vi har jo en viss erfaring for hvordan det skal gjøres og hvor både hva fordelen og ulempen er, men vi har noen god fasttid på å dyrke det videre. Så det tenker jeg i hvert fall, det er jo litt det, altså teste ting, finne ut av hva det funker og ikke. Funker det, skalere det. Men liksom bare hvis vi tar et skritt tilbake, bare forstår hva det du er da direktør for Skål, det er Seat og Fimbram. Ja. Og det er to forskjellige merker. Ja. Men dere tar et skritt videre med Kupra, mens Seat, siden det ikke er noen elbiler som er aktuelle å selge, så venter dere med det. Så liksom det er Kupra som er det aktuelle, som dere skal fokusere på nå. I og med at Kupra blir interessert i markedet i mai i år, så har vi valgt å si, ok, den kommer som Formentor. Det er et helt nytt merke, den er lagbar, og så kommer den fylle elektrisk nå gjennom båren. Så det er klart, da må vi fjule og fokusere på å bygge den merkevaren. Seat, den ligger nå som der hvor den er. Vi server de kundene vi har solgt til. Og kommer der el i løpet av kort tid, så fjuler vi på der. Men vår strategi er fylle elektrisk og lagbar. Det kan jeg si på vegne av Harald Møller at det er en strategi vi har fulgt i fulgte og snart allerede, at vi satser på det elektriske og sekundært til lavvare. Og det er litt med arbeidet vårt med Spania og se at Cooper er jo med et lite team og en satsing der som vi bygger opp nå, så er det jo det å fokusere kreftene på det som er mest aktuelt for markedet vårt nå og den retningen vi ønsker at markedet skal gå. Da ser du litt av grunnen til at vi vekter Cupra i det tidsrommet inne nå og står under buken der, så det ligger jo en tydelig følge. Men hvis jeg da, og tar masse tid her og stiller spørsmål, men hvis jeg da bor på Kløfta, jeg tenker jeg har lyst til å kjøpe en ny bil kanskje, så skriver jeg en kjøpe bil elektrisk på Google. Hvordan liksom vil disse kundene, liksom, hvordan vil dere finne de kundene, og hvor går man hvis man eventuelt vil prøvekjøre de tingene da? Ja, nå sa du på Kløfta, er jo ikke så langt unna da. Så der prøvekjøring kommer vi jo til å tilrettelegge i alle byer. Mm. Det kommer vi til å gjøre, og det ser vi viktigheten av. Det er en erfaring vi har gjort oss. Altså, touch and feel og få prøvd bilen. Det er litt sånn polarisert marked. Vi ser at det er noen som ikke trenger det. Det er de som kjøper, det er noen som kjøper Taycaner uten å prøve å sitte i de, og de skal bare ha den bilen, de stoler på markedet. Og vi ser jo at det er salget tikket inn i dag. Folk har ikke sett bilen, de har ikke prøvd å sette inn. Det er bare hva de har. Det kommer fra VAG-konsernet. Det er Harald Møller som det er nok for de. Så er det de som må ha en touch and feel. Så det må vi tilrettelegge for. Og det kommer vi til å gjøre. Men hvor gjør man det nå hvis vi sier at det er noen som vil prøvekjøre nå i nærfemte da? Hvor i Oslo da for eksempel? Da blir det her, gjennom her. Men i Bergen da? Bergen kommer vi til å tilrettelegge. Den jobber vi jobber med de løsningene der. Nå har vi jo ikke bilen enda. Så det blir vanskelig å sette bil på veien før vi har de. Så parallelt med at vi får tilgang til bilen når de går i produksjon nå, så kan vi også bli mer konkret i å fortelle hvordan vi oppsetter bil for å gjøre bilen så sømløst tilgjengelig for kundene også for prøvekjøring. Så da har vi mer å melde på det etter hvert som vi har tilgang til bilen her.
Men det är i hvert fall en anerkjennelse at en bil må kunne prøve å kjøres. Så litt sånn, hva er en Born som en sammenlignbar bil nært beslektet kanskje ikke er, hvis man kan si det sånn. En ting er jo at den leveres med et annet hjulopphengg, den leveres med sportsunderstell, den leveres med progressiv styring og er satt opp for å være hakket mer sportslig. Har også et effektuttak som litt annerledes, som vi kommer tilbake til. Men det er jo også tydelig, sånn rent visuelt, at dette her er en Cupra. Som dere kanskje har lagt merke til på Fomento, hvis dere har testet det, så er det jo utstrakt bruk av kobber. Og tatt fram logo og skrift, ganske bold på panser og hekk. Man har koblet på en diffusor, så plutselig ble det ganske pen, og man ikke trenger å avbryte med et eksosanlegg. Vi har, for å undersøke den sportslige looken, ganske tydelig og markert sideskjørt i en kontrastfarge. En kontrastfarge som også går inn i front og framfange, lik på alle biler uavhengig av farge. Og så har vi en type form som vi finner igjen her på C-stoffen, som også går inn i bilen. Og når vi føler at vi har ment å lage en bil som skiller seg ut, så er jo det her, som vi ser etterpå, det er for eksempel ikke et klistermerk, det er et eget felt som er gravert. Vi synes det er bra ut. Det er en moderne bil, så vi får full LED hovedlykter. Vi har, det synes ikke nå, men det står med parklysene på, men det er en helt dekkende lysstripe bak, som er veldig fin. Også selvfølgelig da lyssignatur og sånn velkomstsignatur i lysene som man ser når man kommer. På innsiden så har vi også følt at vi har lykkes godt. Det dere ser oppe til høyre der, det er standardsetene i noe som heter Seacall Garn, også stoffinteriøret vårt. Den kommer da med bøttesetter som standard, og så kan man gjøre tilvalg på dynamika resirkulert mikrofiber mot et tilleggetvis. Når man legger til dette mikrofiberinteriøret, så får man også elektriske seter og massasjekorsryggen og sånne type ting. Vi har en, det er ikke så mye brosjyre, men mer en pysliste, for å være helt ærlig, som sier litt om innholdet i forskjellige pakken og sånt. Som jeg var inne på, vi har tatt igjen litt utvendige former på interiøret. Og vi vil også se når vi setter oss inn i bilen etterpå at det er lagt vekt i at dette skal være en bil som oppleves og har et godt føremiljø. Så kan man øke det opplevde inntrykket enda mer med å legge til noen få utvalgte tilvalgsopsjoner, som for eksempel premiumstoffmatter som denne bilen her har. Det er ekstra stor. Du spurte kanskje deg, Håkon, som sa hvis du googler elektrisk bil, hvordan kommer du deg til å ha kjøpt en Born? Det har vi brukt litt energi på. I hvert fall etter at du har funnet oss og begynt å vurdere bilen. Så det er et lite antall pakker tilgjengelig. Det er ikke masse forskjellige styles og sånt nå. Man kommer til når de andre batterivalgene blir tilgjengelige, så kommer man til å velge batteristørrelse, hvis vi da i all praksis rekkevidde effektuttak. Og så velger man i en kort, oversiktlig pakkeliste med enkle valg. Og der er det da to forskjellige produktpakker og to forskjellige tech-pakker som gjør at man igjen løfter et inntrykk av at det er en moderne bil. Da. Godt utstyr som standard, men noen vil kanskje ha en innovativ lader eller 360-kamera, der det selvfølgelig ikke lenger som tilvalg. Hvis man ønsker å gjøre mer enn pakkevalg, så har vi en så kort liste på ekstra utstyr. Og der finner man AR-HUD, panoramatak, dynamisk chassiskontroll og litt sånne type ting, sammen med da enkle ting som skvettlapper for eksempel, som kan være kjekt her i Norge. Vi bor jo i Norge. Her er det jo litt annerledes enn i Spania, så derfor har vi gjort noen valg som skiller da de norske bilene fra de som man kan oppleve å få levert nedover Europa. Det at vi har økt det øverste setningen var litt vanskelig å skrive. Man skal skrive fra en hastighet som er maksimal. Så da er vi enige på at det her er opp til 110 kW DC-lading som minste eller laveste ladehastigheten tilgjengelig. Da. Det er da 50 som standard. Norske biler får også varmepumpe. De får oppvarme hos bilelyser. De har selvfølgelig varmesetter. Rattet i skinn er oppvarmet. Og så har vi valgt med unntak av disse First Born, som vi kommer litt inn på etterpå, og gi alle de norske bilene et dobbelt bagasjeomskull, sånn at man har plass å legge ladekabler. Følger også med 32 ampers Model 3 ladekabler. Tall.
Foreløpig så har vi jo bare den som syns litt dårlig der, men er utøvet i Bolt, den er tilgjengelig på salg, altså 58 kW utgaven, det er netto batterikapasitet. Men det kommer da en bil med et hakke mindre batteri og mindre rekke eller radiorekkevidde, og så kommer det en utgave til av 58 kW batteriet med en e-boost-funksjon, det vil si at man får et høyere effektuttak. 77, som da det største batteriet, som man også kjenner fra andre biler i familien, kommer som standard da med e-boost. Så ja, dette her kan dere også få hvis dere ønsker det. Det står kanskje allerede i pressmeldingen vi har samarbeidet om. Men ta gjerne bilder hvis dere ønsker det. Når kommer de andre? Ja, det er et godt spørsmål. Vi håper å åpne for salg før jul på de. Men det er jo egentlig dit på Røyvind. Det er jo litt utfordringer i bransjen på halvledere, sånn at det vi ikke ønsker er å åpne for salg på en modell vi får leveranseproblemer med. Så skal jeg ikke si at det ikke skjer, for det kan vi ikke garantere, men vi skal ikke gjøre vårt for at vi kan være tydelige på når du kan bestille og forvente å få bilen. Så er det en sånn beste falløvelse som vi etter seg bør gjøre, men det er derfor vi ikke har utdannet han, derfor vi ikke har åpnet for salg av de andre nå. Men 58 kW utgaven, den er det mulig å kjøpe allerede der, det har kunder begynt å gjøre. Du kan spekke egen bil med å gjøre disse valgene rentestand på ekstra styr og pakker. Og så har vi tatt fram en utgave som vi kaller enkelt og greit for Born First. Som har da, er ferdig spekka og har en ambisjon om å være tilgjengelig for rask levering, altså det biler vi i utgangspunktet har produksjon på allerede. Skal du ha deg en Cupra så raskt som mulig, så er det det du bør bestille. Og da får du den? Forhåpentligvis rundt nyttår. Rundt nyttår? Ja.